Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips så skal du se hvordan du kan lage slike flotte overganger I dine PowerPoint-presentasjoner. Trikset kalles en parallax-effekt, fordi bakgrunnene beveger seg I ulik hastighet I forhold til hverandre. Og det skaper en flott effekt som kan gjøre dine presentasjoner enda proffere. Det enkelt. Følg med og se hvordan du kan bli en ekte PowerPoint-ninja. Du kan starte med å åpne PowerPoint og finne frem et fint bilde som du ønsker å bruke som bakgrunn. Sørg for at bildet dekker hele sliden slik som dette. Nå lager du en rektangel og velger farge fra bildet som matcher og ser bra ut. Bruk dråpeverktøyet I PowerPoint til å gjøre dette. Pass på å dra rektangelet ut slik at det dekker hele sliden slik som dette. Ta tak I rektangelet og plasser det her nedenfor bildet. Så kan du gå inn på menyen og lage en ny tekstboks. Her skriver jeg «Velkommen til». Lag en kopi av tekstboksen og plasser den nede på rektangelet som du laget tidligere. Her kan du skrive inn en passende tekst. Nå holder du inne Shift- og Kontrolltasten samtidig som du markerer rektangelet og de to tekstboksene. Høyreklikk og velg «Grupper». Nå har du linket sammen alle objektene med unntak av bildet. Gå inn på animasjoner som du finner her oppe på menyen. Nå kan du velge «Legg til animasjon». Her velger du linjeanimasjonen som du finner her nede. Hold inne Shift-tasten og dra det røde animasjonspunktet helt opp til at du ser rektangelet dekke sliden. Slik som dette. Nå kan du markere rektangelet og velg «Kopier animering» på høyre side her oppe på menyen. Nå skal du bare føre muspekeren over på bildet og klikke, slik som dette. Husk på å endre animasjonen her oppe til venstre fra klikk til med forrige slide, ellers så vil du ikke få effekten som vi ute etter. Og helt til slutt, for å få parallax-effekten til å fungere, må du halvere animasjonen. Det gjør du ved å ta tak I det røde animasjonspunktet på bildet, holde inne Shift og halvere animasjonen. Omtrent slik som dette. Og da du klar. Da har du fått en fin parallax-effekt som du kan vise frem. Du kan også lage den samme effekten ved å animere horisontalt som dette. Da det bare å trene litt, så kan du imponere kunder og kollegaer med en proff presentasjon. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips om dette, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.